Vegard Asperg, dere har hatt en hopp- og sprettetrening nede I hallen, og nå går turen rett til kontoret for å signere for et år til. Det gjør det, og det ser jeg veldig frem til å fortsette et år til I Vålinga, så det blir spennende. Går inn I ditt tredje år for Vålinga, hvordan blir det tredje året ditt? Nei, jeg satser på at det blir bra, som det har vært de to foregående, og at jeg bare kan forbedre meg enda mer. Hva det som bakgrunnen for at du ønsker å fortsette et år til? Ja? Jeg synes jeg utvikler meg veldig bra som spiller I Vålinga, og det et veldig godt miljø, så jeg trives helt utrolig bra, så det ikke noe mer jeg vil egentlig. Det har vært en litt annen sesong, sesongen som var nå I år, med flytte til Forum, og blir også Forum neste år. Hvordan ser du på sesongen sånn sett? Nei, så klart det blir litt annerledes. Nå begynner vi jo I Forum og skal spille en hel sesong der, så vi håper jo bare på å kunne la denne sesongen gå så fort som mulig på en måte og liksom bare bli ferdig I Forum og se frem til ny hall. Du sier at du ser frem til ny hall og ønsker å fortsette videre fra sesongen som kommer, eller? Jeg har kjempelyst til å være med I ny hall. Det mange som har det vel. Og du sier du har utviklet deg I Vålinga-tiden som har vært. Hva synes du selv har vært den største utviklingen din? Nei, det vel det at jeg har klart å ta steg opp I A-laget og kjempe om en plass der. Og det jeg veldig stolt av. Det jeg vil bare fortsette å forbedre meg på å bli en bedre spiller og kunne etablere meg enda mer. Så sesongen som kommer nå, så det å etablere deg inn på laget for å fortsette deg I ny hall som målsettingen? Det det definitivt, ja. Men da ønsker jeg deg lykke til, og lykke til med signeringen, og skriv pent nå. Tusen takk.